I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Kjære konfirmanter, nå har vi kommet til den tredje videoen om sakramentene. Jeg skal gå litt tilbake. Da første videoen om sakramentene, så tok vi opp dåpen og konfirmasjonen. Og den andre videoen, kommunionen og skriftemålet. Sakramentene er det viktigste vi kan gjøre i kirken. Og det gir oss veldig store og spesielle velsignelser. Så sakramentene er altså veldig viktige. Så skal jeg nevne en ting som jeg ikke har nevnt så langt. Alle sakramentene har et tegn som er typisk for hvert sakrament. Dåpen er det jo selvsagt at man enten øser over vann tre ganger, eller dypper under tre ganger i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Og vann er det viktigste tegnet der. Og konfirmasjon er det biskopens håndspåleggelse og salving. De to tingene. Kommunionen er jo selvsagt at vi spiser Kristi legeme, og noen ganger også drikker hans blod. Og i skriftemålet er det mot slutten, når presten gir absolusjonen, når han sier: «Jeg forlater deg dine synder i Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn.» Typiske tegner for, eller det som skjer i skriftemålet, som er viktigst. Denne gang skal jeg snakke om de tre siste sakramentene, og det er ekteskapet, ordinasjonen og sykesalvingen. Først om ekteskapets sakrament. Der er tegnet faktisk ikke noe presten gjør, men det er løftet de to som gifter seg gir hverandre. Det er det avgjørende punktet i sakramentet. Ekteskapets sakrament. Og om dette sier kirken: Gud er kjærlighet, og han har skapt menneskene for kjærlighet og kalt dem til kjærlighet. Han skapte dem som mann og kvinne, og i ekteskapet har han kalt dem til et intimt livsfellesskap og til gjensidig kjærlighet, slik at de ikke lenger er to, men ett legeme. Og Gud velsignet dem og sa til dem: vær fruktbare og bli mange. Nå er det nok noen år til dere skal gifte dere, men ekteskapet kjenner dere jo selvsagt til fra foreldre og familie og i samfunnet ellers. Familien er som en sånn viktig del av samfunnet, og det begynner med ekteskapet mellom disse to. Løftet som de gir hverandre om troskap så lenge de lever. Og om formålet med ekteskapet så er også kirken veldig klar. Når man skal gifte seg katolsk, så er man nødt til å ha et ekteskapskurs først. Da lærer man om disse to formålene som ekteskapet har. Jeg skal lese litt om det. Den ekteskapelige forening av mann og kvinne som ble grunnlagt av skaperen og utstyrt med egne lover, er ut fra sin natur rettet mot ektefellenes samliv og vel, samt mot å få barn og oppdra dem. Ifølge Guds opprinnelige plan er den ekteskapelige forening uoppløselig, slik Jesus Kristus bekrefter det. Det som Gud har sammenføyd, det har mennesket ikke lov til å adskille. Det er altså to ting som er hovedformålet med ekteskapet: at man lever sammen og deler alt, og lever i et intimt og godt fellesskap, mann og kvinne i ekteskapet. Og det andre formålet, som er like viktig, er at man får barn. Alle må faktisk love at de er villige til å ta imot barn når de gifter seg i kirken. Altså ekteskapets sakrament. Og så det neste sakramentet, som på en måte ligner litt da, det er ordinasjonens sakrament. Og der er det veldig tydelig at det er biskopens håndspåleggelse. Han legger begge hendene på hodet til den som ordineres. Det er det viktigste tegnet. Det nevnes også, det kalles håndspåleggelsen i Det nye testamentet. De som har blitt ordinert. Og ordinasjonssakrament er det eneste som består av tre trinn. Det er ikke bare én gang man kan bli ordinert, man kan bli ordinert to ganger. Tre ganger, faktisk. Her leser vi: Dette ordinasjonssakrament består av tre trinn som er uerstattelige i kirkens organiske struktur.
episkopatet, altså biskopene, presbyteriatet, altså prestene, diakonatet, diakonene. Faktisk er det slik at kirken, den katolske kirke, kan ikke leve uten ordinasjonen. Vi kan ikke leve uten biskopene. Biskopene er helt nødvendige for at vi skal ha en katolsk kirke. Jesus ga myndigheten til å lede kirken til de 12 apostlene. Og denne myndigheten har biskopene overtatt gjennom den apostoliske suksesjon, sånn at i vår tid er da biskopene apostlene på en måte. De har apostlenes plass i kirken i dag, og de er absolutt nødvendige for en kirke. Biskopene kan i teorien klare seg uten prester, men ikke i praksis. Det er jo det er vel 100 prester per biskop cirka i kirken, så vi trenger prestene, men de er også avhengige av biskopene, absolutt. Og så har vi også diakoner som hjelper biskopen og hjelper prestene. For jeg som er prest, som alle prester, jeg er ordinert 2 ganger. Først ble jeg diakon, og så i mitt tilfelle var det 4 måneder etterpå ble jeg prest. Så det gjelder alle prester. Og blir man ordinert en tredje gang, da er det for å bli biskop. Og ved bispeordinasjonen gis dette sakramentet fullt ut. Det gjør biskopen til en rettmessig etterfølger av apostlene, og innlemmer ham i bispekollegiet, hvor han med paven og de andre biskopene har omsorg for alle kirkene i verden. Det er et fellesskap mellom alle biskopene, og av disse er paven leder av biskopene. Hvordan blir så ordinasjonen sakrament gitt? Først så skal man da få et kall fra Gud, og så skal man presentere seg for sognepresten og for biskopen, og så blir man da godtatt som kandidat. Og så er det 6-7 års studietid før man da kan ordineres. Og når man ordineres skjer det slik. I alle 3 trinn gis ordinasjonen sakrament ved biskopens håndspåleggelse på ordinandens hode, etterfølt av en høytidelig vigselsbønn. I denne bønnen ber biskopen til Gud for ordinanden om en spesiell utgytelse av den hellige ånd, og at de åndens gaver han trenger med henblikk på sin tjeneste må gis ham. Altså håndspåleggelsen som jeg nevnte, og det er ofte en veldig stor høytid rundt en prestevielse. For det fastsetter denne personens liv. Resten av livet er man prest, og man da jobber til man er 70 år cirka, og så fortsetter man å jobbe på deltid og hjelpe til. Så lenge man er frisk, helt frem til man dør, er man altså prest. Det varer livet ut. Og så det tredje av sakramenten i dag, det er sykesalvingens sakrament. Og der er tegnet at presten salver den syke på pannen og på begge hendene. Det er det vanlig å gjøre. Salves med sykesalvingens olje som biskopen har velsignet. Om dette sakramentet kan vi lese. Dette sakramentet kan enhver troende motta som på grunn av sykdom eller alderdomssvekkelse begynner å komme i dødsfare. Den troende kan også motta det flere ganger dersom sykdommen forverres eller i tilfelle av en ny alvorlig sykdom. Om mulig skal den syke før feiringen av dette sakramentet avlegge et individuelt skriftemål. Og det gjelder også de andre sakramentene, både ekteskapets sakrament, man bør skrifte før man mottar dette, og ordinasjonens sakrament, på samme måte man skrifter før man mottar dette. Og hvis man er frisk nok, så skal man også skrifte her før man mottar sykesalvingen. I praksis kommer jeg nå sykehusprest i Oslo, kommer jeg til en del som er allerede blitt bevisstløse når de sykesalver, så da kan man selvsagt ikke skrifte. Hva slags virkning har dette sakramentet sånn? Sykesalvingens sakrament gir en særlig nåde som forener de syke mer inderlig med Kristi lidelse. Det gir dem trøst, fred og mot, og også syndenes forlatelse når den syke ikke er i stand til
eller skriftet. Noen ganger, hvis Gud vil det, fører dette sakramentet også til kroppslig helbredelse. Man styrkes, kan helbredes, og man mottar syndsforlatelsen i dette sakramentet. Det er vanlig at man mottar det før man dør, og også vanlig at man mottar det når man blir alvorlig syk. Det passer ikke for forkjølelse eller sånne små ting. Men en alvorlig sykdom, før en stor operasjon for eksempel, kan man be presten komme og gi dette sakramentet. Vi har altså i dag snakket om ekteskapet og ordinasjonen og sykesalvingens sakramenter. Og jeg gir dere en oppgave, det er en også lett oppgave. Å huske alle de 7 sakramentene som vi har i kirken. Dåpen, konfirmasjonen, kommunionen, skriftemålet, ekteskapet, ordinasjonen og sykesalvingen. Det er noe som alle katolikker alltid må kunne. Navnet på de 7 sakramentene og vi kan prøve å forklare litt om innholdet i de forskjellige sakramentene som hjelper oss, velsigner oss og styrker oss i vårt liv som kristne. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.